Dette er gutta. Hallo, hallo. Velkommen til gutta på golvet, sending nummer 30 i 2024. Denne gangen så er det meg og Trond Knutsen. Du får gleden av å høre de to varme opphissende stemmene til. Hallo, Knutsen. Hallo, hallo, min venn. Her er jeg. Ja, hva er det? Går det greit i dag også, må si? Det går veldig greit. Jeg er jo straks klar for å reise og gå opp på havet. Så da, ja. Det er kjøst, du. Så, ja. Så blir det 4 uker med saltvann under ræven av den her saken. Ja. Nei, men du er ferdig med å dempe sement, holdt på å si. Eller lage mur. Mur, ikke det? Mur? Ja, jeg holder på med murprosjekt. Det er alltid noe. Det er jo aldri flere på. Det er nesten så det blir deilig å reise på jobb, så det blir litt roligere. Ja. Nei, du kommer tilbake neste gang, så kan du i hvert fall både nyte muren og bli murings, holdt på å si. Sitte og ta deg i blodet. Ja, sant. Så, ja. Ja, sånn er det. Jeg er tilbake ute i rundt 21. august, noe sånt, så det er jo fint. Det. Ja. Jeg er jo forhåpentligvis fortsatt sommer. Da høres vi igjen da. Det er jo bra med gutter på golvet. Vi har jo en del folk å kunne alternere og bruke, så det er jo bra da. Men det er jo kjekt når du kommer tilbake igjen på sending også. Så, ja. Ja, men det kan hende. Det kommer an på hvor mye vi har å gjøre og hvor vi er. Det kan jo hende. Jeg kan bli med underveis. Har det gått nok? Ja, har god nok dekning på nett og telefon, så kan jeg bli med den veien. Vi får se det litt da. Ja, nei, så lenge du ikke driver bedekning, så får jeg jo være greit. Ja, nei, mest søvler der jeg er, så det er ikke så interessant. Nei, søvler og laks. Ja. Nei, men sånn er det. Ja, jeg må jo, før vi begynner med bare tant og fjas, det er jo... Dette er jo, gutter på golvet er jo et show og en blanding av løgn og sannhet og fiksjon og satire og humor. Og de som tror på alt vi sier bør kanskje gå litt i seg selv, for å si det sånn. Men sånn er det, vi er et show og vi er ikke noe redaktørstyrt medium og sånn, så vi slenger ut kuken og det vi har akkurat sånn som det passer oss. Men for å være litt alvorlig et øyeblikk faktisk, før vi går videre og får legge vekk dette jeg sier nå, ikke noe satire eller ironi eller humor, bare så det er sagt. Det er 22. juli i dag, og det er 22. Denne uken, sendingen ble sendt, denne uken det er 13 år siden 22. juli, den forferdelige dagen, som er veldig vond fortsatt for veldig mange. Selvfølgelig, både de som er offre og de som er etterlatte og sånne ting. Så vi skal bare si vi også, i fullt alvor, for en gang skyld, at vi skal aldri glemme det som skjedde den dagen. Vi skal aldri glemme offrene, og vi skal aldri slutte å tenke på de etterlatte. Og det vi har sett de siste 13 årene da, er jo at dessverre så er... Tanken og ideen etter han der forbannet Rævåle Breivik, det lever jo der ute fortsatt. Det har vi jo sett, det har jo vært flere terroraksjoner senere, og nå er det faen med til med unge folk. PST har jo avdekket ungdommer nede i 13-årsalderen som har planlagt terror og er inspirert av han der Breivik. Det er jo helt forbannet sykt, altså. Her, helvete heller. Tenk på det, de folkene, de var ikke født en gang da dette skjedde, vet du. De får kanskje et annet forhold til det. Tenk på vi som faktisk opplevde det, og det var jo helt sykt. Så det var i går. Ja, jeg også. Jeg husker den dagen så inderlig godt. Og jeg var faktisk, skulle egentlig en jævla fuktig runde på byen. og noen greier, og kom på en bar der, og plutselig så var det helt stille, og det var bare noe, plutselig satte de på noe fjernsyn på storskjerm der, og vi så noen ungdommer som svømte, og hadde jo ikke for... Og ja, først var det at det hadde gått en bombe i
i Oslo, og så var det de som prøvde å svømme fra Utøya. Da. Og vi skjønte jo ikke hva som foregikk. Det var så vanvittig å ta inn over seg. At det var nesten helt, det var helt forbannet sinnssykt. Så, nei, det... Men igjen, den kampen her er ikke over, altså. Det ser vi jo, og det er sant, vi har, altså, det er faen meg til med folk som har kritisert, eller de som har overlevd terroren og fått høre av andre enn Breivik i ettertid, at de burde vært skutt de også, og hva vet du, syk? Ja, vet du hva, det går faen ikke an, altså. Hva i helvete er det som feiler folk? Hva i helvete er det som feiler folk? Det får vi sikkert på. Alle disse unge, som du sier, så folk helt nede i 13 år, de vet jo ingenting. De har null livserfaring. Aner jo ikke hva de snakker om, det er jo det. Jeg får jo håpe det at foreldrene og PST og de der bare tar tak i de mer en gang. Men som jeg hørte en, tror du en forsker der kommer for noe, sa i dag i nyheten at altså, det er liksom det ultimate opposisjonelle du kan være da, altså virkelig vise fingeren til samfunnet, sant? Det er jo liksom å virkelig vise fingeren til det som i hvert fall forhåpentligvis flertallet i samfunnet prøver å ha som verdier da, og holdninger. Blant annet antirasisme og anti-høyre ekstreme meninger, altså at ha et liberalt forhold til homofili og sånne ting. Altså det er sånn for en del ungdommer i dag, så skal de virkelig gjøre opprør, så er det ved å ta til seg høyre ekstreme ideer. Det er jo helt sykt, men og det har jo alltid fantes en eller annen idiot som var sånn nynazist eller høyre ekstrem, bare for å få oppmerksomhet rundt seg selv, liksom. Men så kanskje ikke nødvendigvis hadde noen reelle tanker om å utføre terror eller noe sånt. Men det PST har avdekket er jo at disse ungdommene har jo hatt en reell plan for å gjennomføre terrorisme. Det er jo det som er så jævla sykt. Altså, hallo? Nei, fy faen altså. Fy faen. Faen meg helt jævlig. Nei, så igjen, vi skal gå videre med tant og fjast, men bare gjenta det igjen at vi vet veldig godt at dette er en vanskelig dag. Det er en vanskelig uke for mange. Og vi skal aldri glemme det som skjedde. Ikke vi heller. Og den kampen her, den er ikke over. Den er aldri over. Den må vi ta hver dag, som mange har sagt. Ja. Men ok. Litt videre. Det er litt gøy. Det er noe som heter Don't get mad, get even. Så jeg er litt sånn, det er jo på Stord, har det sånn som jeg har forstått det. Vi har jo kommentert en gang før, vært en jævla puskestue og krangel om skolenedleggelser. Det er jo alltid, blir jo alltid krangel. Og så er det noen fra en sånn, så er det noen fra en sånn der, han er ordføreren og varordføreren, nå er han ordføreren fra FAP. Ordføreren og varordføreren, de er jo fra, ordføreren fra FAP, jeg er ikke sikker på hvor høy han og varordføreren er fra, men i alle fall da, så har noen fra sånne aksjonsgruppe som er selvfølgelig imot sånne skolenedleggelser. De har rett og slett fått laget kondomer med bilder av ordføreren på. Og så har de delt ut i de skolekretsen til disse skoler som skal legges ned da. Det er sånn, liksom som en sånn greie med at nå må du begynne å bruke kondom for ordføreren vil at ikke at du skal få unger i dette området, sånn at da må de opprettholde skolen. Det var jo helt fantastisk. Utrolig kreativt. Og han er der... Ja, og han er jævla løken som ordfører der. Og han har jo selvfølgelig politianmeldt det. Herregud for nisse. Og han var jo på sånn Dagsnytt 18 med sånn gruppeleder til SV på stå. Da. Og hun sa jo bare at, ja, men helvete heller, du må jo tåle... Dette her er satire. Det er ikke trussel mot deg. Det er jo satire, sant? Det er jo humor. Bruke humor som virkemiddel i en sånn debatt, liksom. Ja. Ja, jeg synes det høres helt jævlig vittig ut. Ja. Det er helt... Men jeg leser litt om saken her nå. Grunnen til at jeg som ordfører anmelder er fordi de går ut over andre politikere. Jeg må se det i forhold til et større ansvar. Hva for anmelder? Altså, en politiker som ikke tåler satire. Så jeg tenker at det... Uansett, ja, så de, har de ikke tanken på meg.
Og de der er jo så opptatt av hele tiden av at samfunnet må tåle mer, og de er litt sånn halvveis imot MeToo, og sant? Men med en gang noen bruker humor mot de selv, er da, nei, da er ikke det akseptabelt lenger. Det er så jævla typisk FAP. Altså, det er sånn, når plutselig sånne grep går utover de, så nei, da er ikke det morsomt lenger. Det er, faen for noen jævla nisser og kuker, altså. Herregud. Nei, så, men jeg synes jo dette her, altså, dette er jo mye bedre enn hets og drapstrusler og mobbing, sant? Det er jo ja. Dette er jo bare viktig. Dette er bare humor. Kom igjen, liksom. Hva faen? Det, altså, jeg er imot at enten politikere er fra FAP eller Rødt. Spiller ingen rolle. Drapstrusler, hets og sånn, det skal ikke vi ha noe av. Det, den er helt grei. Og det må gjelde for alle, selvfølgelig. Men dette her, kom igjen, det er jo dritkult grep. Det er jo humor. Altså det er jo, som sier satire, dette er jo en intelligent måte å føre debatt på, sant? Det er jo det. Men nå er jo ikke alltid disse FAP-folkene kjent for sin intelligens, da. Nei. I hvert fall når du hører hva enkelte har lite av seg opp gjennom årene. Ja. Han da, kødden ble fornærmet. Altså, jeg synes ikke det er viktig, men jeg skjønner jo det, for det er jo typisk. Det er jo typisk, som du sier, FAP. De er forbannet på alt mulig, og de slenger jo med lapper selv. Mange av de. Sånn. De har jo gjort og sagt jævlig mye rart opp gjennom årene. Men det er jo professor her, da, skal vi se, Benedikte Moltemyr Høgberg, sier det er en vurdering, sånn, om det er ulovlig. Sånn. Selvsagt må en ordfører tåle både 1 og 5 spøkersvar til VG. Det er jo klart. Ja, ja, ja. Og så, vet jo du det, at i noen tilfeller så blir du jævlig upopulær. Og det er ingen som tvinger deg til å bli en politiker og bli en offentlig politiker. Neida. Altså, husker du all denne satiren og det der greiene, humor på hans bekostning, så Ingmar Jonesen ble utsatt for i sin tid i Bergen. Ja. Altså, han har aldri anmeldt noe meg bekjent for det. Nei, nettopp. Altså, jeg vet jo at han ikke likte det og ristet på hodet og sånn, men å anmelde, det hadde han aldri gjort. Altså, det var så jævla mye sånne der kreative måter å på en måte fremstille han, litt som en tulling på det, men ikke, det var aldri noe sånn direkte trusler eller noe sånn. Det var litt sånn beglimt i øyet, sant? Litt sånn. Så, sikkert ikke han likte, men så du sier, altså han tok det litt sånn, likte det sikkert ikke, men å anmelde det, nei, det hadde han aldri gjort, tross alt. Jeg husker da, jeg gikk sikkert på barneskolen, jeg var ganske ung. Jeg husker det var, da når han Gro og Kåre drev og debatterte, sånn tidlig på 80-tallet. Ja. Nå var det noen punkere som var litt eldre enn meg, gutter som var skikkelig punk med hanekam og nagler. Jeg husker et par av de der gutter, og jeg så det der rundt dem. Jeg hadde det aldri. Vi gikk med sånne buttons, det var jo jævlig populært, sånne buttons. Ja. Altså, anarki og Sex Pistols. Og da var det noen som fikk lage det buttons. Bruk og dom, det ble født en høyremann hver dag. Ja. For en vil og pust ut sin sedselle, sant? Ja, ja. Nei, jeg husker det var, de hadde i Danmark, så hadde de, hva heter han høyre, han høyre politikeren de hadde der borte før, eller Pellemann, ja. Nei, ikke Pellemann, men faen heter det igjen, Pellemann, et eller annet sånt leder for danske FAP eller noe, god sånn grei, ja, så hadde de, husker de hadde sånn, i pissoaret, et eller annet sted i København, jeg var der en tur i forbindelse med Roskilde eller et eller annet. Det var i pissoaret, så hadde de sånn, laget sånne egne klistermerker på pissoaret. Det er det klistret i pissoaret, et bilde av han av Pellemann, ja, et eller annet sånt. Så sto det bare på, piss på Pellemann Jensen, han pisser på deg. Det er jo helt fantastisk. Jo, men det er helt nydelig. Det er sånn fantastisk. Ja, og sånn han anmeldte det neppe. Nei, jeg gjorde ikke det. Altså, husker jeg, før hadde vi jo, faen, hvorfor det er forsvunnet? Før hadde vi jo alle aviser karikaturtegning, sant? Det er jo noe som ser ut som er ferdig med nesten å dø ut med digitalavisene. Og du husker jeg, på 90-tallet, da medlemsskandalen var,
Så hadde høring på Stortinget da, og da, av en av grunnen så var det oppsetten som var ansvarlig for det der regjeringen, jeg vet ikke hvorfor, men det var vel det, husker jeg. Og så var det utspørring og sånn, så hadde BT, var det BT? Eller i hvert fall en eller annen avis som hadde laget en sånn sinnssyk sånn der karikaturtegning av at hun hadde Kjellbjørg Lunde og Lars Sponheim torturerte han her godeste. Han oppsetten. Og de hadde en sånn der, det var en sånn der middelalders stemning der han var på en sånn der strekkebenk og Sponheim og Kjellbjørg Lunde pisket han og var helt sånn der. Og han hang sånn naken på den der strekkebenken der, eller hang på taket. Og de hadde tegnet inn Kjellbjørg Lunde som en sånn jævla sexy sånn sadokjæring. Altså, hun gikk, hun var helt sånn, de hadde sånn Kjellbjørg Lunde og alle, i noe sånn, de hadde tegnet hennes ansikt på, sant? Så de tenkte ut sånn en dame med noen jævla store pupper, og en sånn stram, sånn en latexdrakt. Det var helt forbannet sykt. Og Sponheim med store pisket, og så sier han det der, oppsettende som snakker på for han, jeg sier meg lei, for det var det han sa, det var en som sa som sånn beklagelse for denne skandalen det oppstått da. Men da, altså, kan du tenke deg at det aksepterte Kjellbjørg Lunde den gangen? Hæ? Og, ja. og oppsetten, altså det var jo helt fucking sykt, men det var jo jævlig kult da, det er jo en av de tidens aller kuleste, karikaturtegninger, sant? Og hun liksom bare lo, jeg husker det var på nyhetene, og hun er der fremstilt som en sånn der, så jo ut så, rett og slett sånn, altså det er jo sånn du kunne sett i en pornofilm, altså sånn, sa du, ja, ja. Ikke sant? I den kroppen og hennes hodet på, og hun bare lo av det liksom, ha ha ha, ja den der var god. Kjellbjørg Lund, ja, sosialisten liksom, sant? Ja, det, ja, ja, hun bare ja. Ja, nei, det er helt sykt. Men jeg tenker, han er oppfører, må ha jævlig lite humor, altså. Ja, ja, ja. For en kjedelig type. Ja. Ja, men det er sånn, som sagt, det er sånn FAP er, det er sånn, de skal ha folk på å tåle mer og tåle ditt, men når noen har et pek mot de, så er liksom, nei, da er det ikke noe morsomt, da skal det politianmelde, altså. Kom, og nå blir saken heldigvis henlagt, da. Rett og slett fordi at dette, politiet sa vel selv, dette her er jo satire i debatten. Det er jo ikke noe, sant? Nei, så det er faen meg igjen, jævla tragisk å se at på 30 år, hvor helvete det har gått med ytringsfriheten, altså. Og det har nok, det er sammensatt, men altså, nå nevnte jeg MeToo i sted, men det at denne MeToo i sin tid fikk ta av i en sånn jævlig sånn, sånn unyansert retning, som igjen har ført til at det kom til en motkultur igjen, sant? Det har jo i sum egentlig bare ført til mindre ytringsfrihet, i realiteten. Ja, ja, ja. Det er jo jævlig teit, altså. Det er at man ikke kan se ting litt med dobbelt bunn, og ta ting litt med et smil, og det er sånn, ja, ja. Altså, det er jo, se på Søviknesen da, som aldri har anmeldt noe. Han ler jo bare, så de har jo alle de der tegningene han har med den der spisse haken, og at han ligner på den der rasfareskiltet og alt mulig greier. Ja, ja. Han er jo bare, ja, ja, det er noe så. Altså, da er han forbannet. Men han må jo gå litt stille i dørene sånn som han har oppført. Han må jo det for så vidt, men ok, altså det er litt sånn, hvis du får et eller annet sånn, synes de at du synes det er litt platt da? At du synes det var litt teit og unøsert? Det kan du si, men politianmelde? Hva faen? Hva jævla nisser? Det var jo samme sak, en sånn der meg og Bjørn Magnus snakket om for en sending her i vår, at en sånn der gammel venstredame på Stord, Else Berit Herle, dame i 70-årene, så hadde tatt en sånn, hun har tilhører under sånne kommunestyremøtene, de debatterte denne her skolesaken. Så hadde hun sånn, i et veldig engasjert øyeblikk da, tatt litt hardt tak i armen på en sånn FAP-politiker, hun skulle si bare et eller annet til han, bare sånn, et eller annet argument, noe greier da, sant? Altså ikke under møtet, men i en pause eller noe sånt. Så hadde faen med han løken fremstilt det som om hun hadde angrepet han. Altså en stor og kraftig mann fra FAP, en liten, tynn dame i 70-årene, altså
hallo. Og igjen, skal ikke bruke fysisk makt mot hverken den ene eller den andre. Det er helt greit, men hun har tatt den litt i skjorterammen for å si noe. Men nå er det blitt, nå plutselig det er blitt til, altså fy faen, altså. Det er jævla nisser. Altså, sant. Det er jo nettopp sånne ting som gjør at det er at det kommer jo aldri til å troverdighet i dine øyne og ører. Det er jo så jævlig, ja. Snakk om hyklere den gjengen der. Ja, jævlig. De eneste øyne de der kommer til å få troverdighet i, det er brunøget, for å si det sånn. Der, ja. Det er jo ganske bedritende, så der har de kanskje litt troverdighet, men ikke... Ja. Noe om intolerante tullinger, så selvopplåste, selvutydelige FAP-ordfører tullinger. Har vi diskutert svingers på dette showet før, Knudsen? Kan du huske det? Har vi tatt opp dette før, det temaet? Eller nå ble jeg litt usikker her. Men uansett, i Storbritannia skal det... arrangeres en svær svingersfestival. Hva faen var den het igjen da? Svingaton. Helt nydelig. Svingaton. Fantastisk. For 1000 deltakere. Og der er det en del aktiviteter for deltakerne. Der er blant buttplug bingo. Det var litt synd at jeg hadde fri. Jeg skal jo over til UK på jobb. Jeg kunne jo sagt, jeg kunne tatt en dag eller to innom da. Buttplug bingo. Ja, det blir jo det. Buttplug bingo og andre sånn campingleker for herregud, så fantastisk. Og selvfølgelig dreggartister, burlesk dansing, massasje av seksuell karakter, og en konkurranse selvfølgelig som er inspirert av programmet Naked Attraction. Skal vi se... Ja. I år blir det større, bedre og mer dristig. Flammeblåsing, pole dancing, akrobater og mye mer. Ah, det var jo... fy faen. Det er jo... Ja. Ja. De møtte motstand, stod der, i fjor. Ja. Men altså, hva sånne små kommuner har ikke lyst til å bli kjent for Svingers? Altså, alle sånne, hva heter de her, festival, Country på Seim og... Ja, sant. Et eller annet. Svingers i Sandnes. Altså, faen meg, det er jo... Det låter jo litt kult. Svingers i Sandnes. Ja, for satt på et eller annet. Svingers på i Sandnes. Svingers i Sandnes. Ja. Neste år skal jeg prøve å komme ned på dette. Altså. Sannslig. Men altså, tenk hvis de hadde hatt sånn jævlig stort barbitelt, partitelt, 1000 stykker knuller samtidig, da. Det må jo være... Det er jo litt kult. Ah, ja. Nei, det var jo som øft. Jeg må dra den igjen. Han jeg kjente så... det var der jeg hadde denne historien fra. Jeg snakket om han som slengte kuken på i pølsebrød på å si. Det var jo han... jeg kjenner som... tidligere når han var single, så var, ble det et eller annet år at han skulle på sydenferie en uke alene, for det var ingen som... kompiser som kunne være med eller noe greier. Han var unker og spillemann på den tiden. Ja. Og så, et eller annet sted i syden, jeg husker ikke hvor. Men i hvert fall, så var det sånn her greie med at han havnet på en svær sånne resort, der det både var alt mulig, sånn egen sånn der familieklubb, og sånn, eller sånn familieresort, og sånn stille resort for litt eldre. Altså folk som ville roe, tror han havnet der, og mye svær sånne anlegg. Men så fant han jo ut at de til og med hadde swingersklubb der da. Men der var det sånn, det sto liksom noen sterke advarsler på døren der, at det var swingersklubb, og
alle som ville delta der, de måtte da henvende seg i resepsjonen, for det var, altså, folk kunne ikke bare gå inn der, liksom, sant? Fordi at det liksom skulle være, ja. Og der, vet du, han liksom tenkte dette, ja, tenkte han liksom, faen, jeg må jo bare prøve ut dette, først av sjansen, liksom. Så var han jo der i resepsjonen og spurte, ja, hvor mye sånne, hvor mange, hva vil du være, hva, liksom, hva vil du være med på? Skulle få, det var sånn bånd på armen, sant? Så liksom signaliserte hva du liksom var med på, da. Nei, ja, han tok noe alger på, og han der fyren i resepsjonen smilte og bare litt lurte, og jævlig. Stikk han inn der, da, så var det, faen meg, altså folk i alle aldre som drev og knullet og sånn, men det var ikke noe sånn. Det var åpenbart ikke, det gikk mer på hva folk ville være med på, og ikke på sånn, liksom, på sånn, at det var sånn system der bare de som var så pene ut, i realiteten fikk pule, liksom. Det var liksom mer at, ja, gikk inn på det rommet, så var det faktisk, altså, det var litt sånn da, og alle var selvfølgelig skjevet og nyvasket og sånn. Og så, ja, så kunne man gå med noen sånne her hette på, et eller annet greier, ja. Så han der gikk jo og inn der da, og ble jo helt overveldet, altså foregikk der inne. Det var både sånne her sado-greier, og sånne her gruppeseksrom, og det var liksom sånn, liksom sånne der damer i 70-årene, og unge menn i 30-årene, som stod knullet side om side, liksom, og alle sånn, ja. Men han der, vet du, han vil jo, så var det et eller annet, kommer det jo, liksom, kontakt med noen da. Tror faen meg det var en eller annen mann, tysk mann, som spurte om han hadde lyst til å knulle konen hans. Han bare, ja, hun var noen dame sånn i 50-årene, slutten av 50-årene, var ikke, ja da, var greit at kunne gjøre det, så, og det var jo ganske sånn her, og han der, mannen stod og heiet liksom, og ta hun hardere. Det er jævlig støyt. Ja, ja. Men det var litt gøy, og da, sant? Og han var jo fri og frank, og det, så liksom, de var tyske der, paret, og snøll, take her harder, og hun der, og skrek og stund. Og så liksom, men så var det at han var ferdig med å knulle hun der, og et eller annet, og på den gangen i hvert fall. Hun der var, hvis det gjør senere ut, hun der var jo nærmest nymfoman, hun fikk jo aldri nok av han der. Og han ville ha seg både sent og tidlig, og men i hvert fall, men så satt han seg litt ned i en sånn her sofa, eller et eller annet der de hadde da, bare for å slappe litt av. Der kommer det faen meg, plutselig ser han bare sånn her gammel tysk kjæring. Så kommer han liksom over hodet fra og bakfra da, og bare ser plutselig opp i reven, på sånn her skrukket rev. Kommer rett inn der, og pisser han rett i trynet. Han bare, ja, og han bare, hva i helvete faen? Ja, da gikk jo ut i resepsjonen, ja, så det var jo, helvete, du får meg gammel kjøring som pisset på meg her inne, sa han der i resepsjonen. Ja, men du sa at du skulle ha alle de her båndene, inkludert det gule. Hva tror du det betyr? Piss, vet du, folk kunne pisse på deg, kose. Han fikk en sånn der dusje med sånn der dag. Det er fantastisk. Han hadde maler og bedt om det kjøres. Han hadde jo det da, så han ble jo, han hadde ikke tenkt igjennom hvor mye fetisja dette er egentlig. Egentlig innebar da, sant? Så, herregud. Neida, det var hun er tyske, ja, hun, og herregud, det var så mye, hun skulle knulles i sånne sexdiss, og i alle, og det var helt sånne der. Da har det vært liksom, da den uken var slutt, så har det jo nesten rett og slett ondt i pungen, altså, da klarte han nesten ikke å lage mer saftere saus. Det er jo helt. Ja da. Man sitter der, så kommer det en gammel drag og pisser på deg. I tillegg skal man det faen med pisser litt. Altså, jeg kan bare slappe litt av. Men det var der. Ja, men det var der liksom. Og det var jo veldig sånn her, som sagt, veldig sånn strenge regler for at sånn svingers opplegg, det er kun der inne liksom. Det er ikke noe andre steder på. Vi skal ikke ha noen knulling i bassenget eller i resepsjon. Altså, det er sånn, det er der du har det til. Ingen andre steder. Og der var det selvfølgelig en løkrull for et eller annet sted. Da hadde da liksom ikke helt fått med seg alle de der som kom dritafull, mens en eller annen familie satt og spiste frokost, og i frokostbuffeten, han var dritings allerede, satt en dame og spiste noe mat, liksom, med familien sin. Det er jo ganske drøyt, for å si det sånn.
Men der sitter hun og hadde lagt en pølse på tallerken fra buffeten. Da kommer han der fyren inn, vet du. Strekker ned buksen og slenger kuken fra tallerkenen hennes. Vil ikke du heller ha pølsen min? Han ble jo kastet ut da, selvfølgelig. Fra hotellet, altså. Han var jo, i og med at det var selvfølgelig veldig, det var jo selvfølgelig ikke akseptant. Det er jo... Det er litt over det to. Men altså, sånn, jeg har ikke sett akkurat det, men jeg har jo sett, jeg har jo drevet i hotellbransjen tidligere og restauranter. Ja. Så aner jeg ikke, jeg har sett folk jo. Jeg har sett folk som tar frem lemme under bordet mens de spiser middag på forholdsvis tre restauranter. Ja. Helt syke ting. Og for betjening, altså. Ja, det også. Jeg satt en dame som fikk litt fingre på, sånn som det der midt under middagen. Bare... satt. Ja, ja. Nei, det... Ja, nei, så... Sånn som skjer. Nei, men vi skulle hatt... altså, en eller annen norsk... Du har jo sånn her Unka-festival i Suldal Svingers eller et eller annet. Altså, det må jo være en av sted. Altså, det er jo distrikts-Norge som vil gjerne bli satt på kartet. De må jo faen meg klare å sette opp en eller annen Svingers-festival med... Ja, men det er jo ikke det de vil bli satt på kartet for. Altså, det virker jo så. En av de er så desperat at liksom gjør hva som helst for å få litt oppmerksomhet og litt... at kanskje staten stiller opp med sånne egne Svingers-midler til... kommune i Strix-Norge spistar. Ja, ja. Han der, hva heter det? Statens distriktsfond. Hva gjør egentlig sånn stat? Ja, det heter distriktets utbygging. Ja, kan du opprette distriktenes rundpulingsfond? Kan de dele midler til lokale svingers? Ja, ja, ja. Til lokale sånn der... Ja, tenk meg selv. Ja, det er sånn. Jeg selv, det er jo... ekstremsport bygd av Voss, sant? Tenker du et eller sånn Svingers bygd av Vaksdal eller et eller annet? Ja, ja. Ja. Ekstremsvingers festival på Evanger eller et eller annet. En kjempeliten plass. Ja. Så hadde jeg reist til Evanger. Ja, folk hadde kommet fra hele Europa med campingbiler og alt mulig for å være med på, sant? Det, ja, ja. Ja, det gikk et konsert der, bare med Bjørn Hellfolk hadde spilt hver dag, liksom. Ja, ja, ja. Men litt, dette har jeg tenkt en del på, men her nå har faktisk kommet med en idé om rett og slett å lage en snorkel for fitteslikking. For det at, ja, det vet jo alle vi som har vært slikket en del, da. At det er jo det at du får jo, du bruker munnen til å sleike med, så får du nesen kjørt inn i dette her beinet på midten, for å si, rett inn i, ja. Så du må jo trekke ordet tilbake for å trekke litt luft av og til. Men nå har faktisk noen funnet opp en sånn egen snorkel, så du kan liksom ta i neseborene, og ta sånn opp bak hodet, sånn at du liksom får trekke luft gjennom sånne der snorkler på baksiden. Nå. Så slipper du det problemet. Kan du bare sleike i vei. Det er jo genialt. Vel, det er faktisk gammel for deg. 14, 19, 15 dollar, ser han din, altså. Det, men altså, hvorfor, også, men hvorfor må man være selvlysende? Det er men her også, keep yourself from drowning in the pussy next time you find yourself plunging into a river wearing this glow in the dark. Det er jo et drapsvåpen hvis noen vil bruke det som et drapsvåpen. Altså, hvis noen virkelig vil... Men det som er, som sagt, hvis du har lyst til å unngå et problem, så er jo det face-sitting, så altså at noe sitter over deg da, og blir for orakt betjent. Ja, hvis de bruker hoftene sine, altså hvis det er en sånn her
Hadde du vært sånn norgesmester i Strong Woman eller sånn, så hadde jeg vært litt skeptisk, ja. Det hadde jeg. Altså, ja. Ja, nei, det er klart. Sånn, VM i Strong Woman også, ja. Litt sterke... Ja, altså, ja. Kanskje... Her er... Du kan jo kalle det... Pussy diving, kanskje det? Det er jo. With ease. Så det er jo det er jo 100 meter slick, liksom. Med sånn snorkel. Da burde de kanskje ha utviklet sånn fittesnorkel med maske, da. Tilfellet blir sånn squirting rett i trynet. Ja, ja. Ting, ja, sånn for de øynene og sånt, det kan jo sikkert svi. Ja, ja, ikke så, ja, det svir ikke så mye. Som, det kan ikke sammenlignes med sperm, liksom, jeg tror ikke. Det er ikke helt samme konsistens. Med mindre det er en person som selvfølgelig spiser 5 chili for dagen, så tror jeg. Nei, men jeg har jo snakket mye om det da. Vi må jo, gutter på gulvet, vi må jo få egen sånn møk etter hvert. Altså, egne sånn, ja. Så, t-skjorter og sånn, det blir jo litt for kjedelig for oss. Men, sånn, buttplug er selvsagt, gutter på gulvet, buttpluggen. Så burde vi jo... Sånn sa han før, altså, vi snakket om. Ja, selvfølgelig. Og så, men, altså, hvis de tiltaker vi har produsert egne sånne gutter på gulvet, fittesnorkel. Hæ? Og vår egen sånn analglidemiddel, for eksempel. Det hadde jo vært helt topp. Hæ? Skal du... Helt topp. Ja, kan vi ha show på Torgermeldingen, og det er liksom sånn 10.000 som har kommet for å følge showet vårt, og så kaster vi ut sånne 5-6 sånne der fittesnorkel ute i publikum til de som er så heldige å få de med seg. Altså. Ja. Hæ? Snakker vi om å bygge merkevarer, altså? Ja, det er klart. Ja. Jeg synes det er en god plan. Mm. Så det er... Ja. Ja. Jeg synes derfor det med egne buttplugger. Det er ikke en revva-plan i hvert fall. Jeg må ha litt... Langt ifra en rabba-plan. Nei, rabba-plan er det ikke, men ja, av alle ting du ikke trenger, ja, altså... Ja, altså men det blir sånn... slikk meg, og så... Nei, faen, jeg glemte den snorkel hjemme. Ja, da går ikke... Sorry. Glemte ikke noe... greier på deg i kveld. Det, Ja. Nei, men nok om det. Med den stråle gode nyheten, så tar vi faktisk å runde av for i dag. Det var en fin stund med meg og Knudsen dette her. Vi er, som sagt, tilbake allerede da. Neste uke, kjære lytter. I dag var det, som sagt, meg og Knudsen. Skal også nevne Bjørn Magne Hufdammer, for han redigerer sendingene. En kjempeviktig jobb. Hadde det ikke vært for det, så hadde ikke vi fått ut sendingen i det hele tatt. Vi skal nevne Bjørn Magne også i denne sammenhengen. Utrolig viktig funksjon, så er man ikke er med på selve sendingen, så at det blir redigert er jævlig viktig, helt avgjørende viktig jobb, selvfølgelig. Det er det. Og så kan du høre oss, ja, du finner jo oss på Facebook, selvfølgelig. Der finner du sendingene våre. Bare klikk og gå videre. Eller så finner du oss på de fleste podcast-plattformer, altså SoundCloud, Anchor, hva heter den andre igjen, store? Jeg husker ikke alle. Fy faen! Så, nei. Ja, men hva heter den? Og den store med musikk og Spotify. Ja, Spotify, SoundCloud, Anchor, mange, alle andre steder du finner podcast, der finner du oss.
Etter hvert kanskje også på YouPorn, Pornhub, XXS, XSL, alt mulig sånne ting, kanskje på sikt. Men du finner oss i hvert fall på de plattformene som jeg har nevnt nå da. Så dette var sending nummer 30 i 2024, så takk for noe, kjære lytter, og så høres vi igjen neste uke. Ok, ha det bra! Ha det bra! Du har lyttet til Gutta på golvet.